Hei og velkommen til Lillestrøm bibliotekenes digitale tegneseriefestival. Klarer ikke å si tegneseriefestival i dag. Mitt navn er Sara, og i dag så skal jeg snakke med Dina Nordlund. Yay! Hun er forfatter av 3 bøker, men den vi skal snakke om i dag er en av de liksom den store nye da. Og den heter Snøkattprinsen, og den ser sånn ut. Og den er så vakker. Og aller først så skal jeg fortelle litt om Snøkattprinsen. Snøkattprinsen 7, han er ikke som sine brødre. Han er forsiktig, og han er snill. Og verst av alt, han liker å møte vanlige mennesker. Han høres kanskje ikke ut som en trussel, men de eldre brødrene hans har begynt å innse at det kanskje er litt farlig at han er så godt likt av folket sitt. For det er sånn at kongen har nettopp dødd, og nå må folket velge en ny konge blant de 7 brødrene. Og tenk om de er så dumme at de velger den minste prinsen, altså 7. Og for å få 7 ut av veien, så bestemmer de seg for å sende han ut på leiten etter den magiske snøkattkronen. De vet at den er umulig å finne, men 7 han er nok ikke fullt så klar over at dette kan bli vanskelig. Det er mange farer ute i den store verden, og den største faren av alle er nok de onde sandrevene. De skaper kaos og katastrofer der de beveger seg. Hvordan skal stakkars 7 overleve den skumle verden utenfor slottets trygge vegger? Bam, bam, ba! Jeg håper jeg solgte den inn for en kjempefin. Det var fantastisk. Å, så bra. Innledningen jeg har hatt på denne boka, altså. Å, jeg står på det selv, så jeg sitter og bare koser meg. Jeg skal sende deg teksten, så kan du bruke den. Nesten som jeg må. Sånn er den, da. Det er Snøkattprinsen. Og jeg må si, jeg tror kanskje dette er et av de vakreste coverene jeg noen gang har sett. Og så jeg må begynne med et veldig viktig spørsmål. Dette er ganske sånn, dette må du ta på fullt alvor, for det er et alvorlig spørsmål og et viktighet. Jeg må bare gjøre sånn litt, sånn at alle skjønner hva jeg snakker om. Hvorfor er det sånn at alle bøker blir så mye bedre når de har sånn folie på seg? Det var akkurat det jeg sa til forlagene, bare, jeg må ha folie, jeg må ha folie. Egentlig så begynte jeg å si, nei, det går helt fint, men så kommer jeg liksom til slutten og gjorde ferdig cover med, det må ha folie. Jeg elsker folie. Altså, jeg var sånn, det var veldig fint cover, og så så jeg etterpå, det var folie. Ja, og så det beste med det er at det har sånn regnbue i, det er ikke bare gull, det er regnbue inni det. Hvis dere ikke klarer å se det på skjermen, så håper jeg dere går og tar ned det. Ja, dere må gå og se på boka i levende livet, for da ser du det veldig godt. Jeg blir 5 år, altså, når jeg ser foliebøker. Jeg blir helt sånn, ja, den må jeg bare ha. Og så er det er jo et nydelig cover i tillegg, da, selvfølgelig. Det er jo ikke bare på grunn av folien. Nei, det er mest bare. Men jeg synes det er bra at du kjemper for folien. Det er jeg veldig glad for. Nei, nå skal vi begynne med de ordentlige spørsmålene. Nå tuller jeg litt. Når begynte du å tegne, og hvordan i all verden fant du ut at du ville fortsette med det? Jeg tror vel jeg må svare det som alle sier, at man starter å tegne når man er liten, og synes det er kjempegøy å få oppmerksomhet fra voksne og andre barn rundt seg. Bare, å ja, du kan tegne, så fortsatt tegne, fortsatt tegne. Og jeg bare fortsatte etter det. Jeg likte veldig godt at folk likte hva jeg tegnet, og jeg likte å finne ut av hvordan jeg kunne gjøre det bedre og bedre. Men jeg liker å si at jeg tok ikke tegning seriøst før jeg ble rundt 13, tror jeg. Noe rundt der før, så tegnet jeg bare fordi det var gøy. Men etter 13 år så tenkte jeg at jeg skal bli kunstner. Ja, og da, det er ganske tidlig, føler jeg. Ja, jeg har vokst opp med foreldre som er ganske kunstneriske. Og jeg føler at jeg har vært så mye på nettet, vet du, og sett alle andre som har tegnet og gjort det som en jobb. Så allerede når du er 13 og du er på internettet, så ser du hva du kan gjøre, og da tenker du, ja, det kan jeg sikte mot. Jeg visste jo ikke hva jeg ville gjøre, jeg ville bare tegne, ikke sant? Jeg ville bare tegne og leve sånn. Ja. Ja. Men hvordan fikk du ideen til Snøkattprinsen? Det er egentlig ganske morsom historie, og egentlig ganske rar. Jeg hadde ikke ideen selv. Det var min engelske kjæreste som så en katt i snøen.
jeg tror det var jul 2017 faktisk, ganske lenge siden nå. Og han sa det så ut som en snøkattprins, eller på engelsk, it looked like a snowcat prince. Ja. Jeg likte ordlyden på den såpass mye at jeg tenkte, det skal jeg skrive med. Det skal jeg ta med meg, kanskje jeg gjør noe med det. Og så skrev jeg en annen barnebok som jeg ga ut selv, og med som kickstarter, tenkte jeg etterpå, hva skal jeg gjøre nå? Ja, det er snøkatt prins, eller snøkattprinsen. Så begynte jeg å skrive rundt det, og plutselig så gikk det fra å være en barnebok til 130 sider tegneserie. Hva skjedde der? Så det bare eksploderte. Det kunne ikke bare være en 30 sider illustrasjonsbok, det måtte være en tegneserie. Så det startet fra bare de fire ordene, eller ett ord på norsk, så ble det en hel tegneseriebok. Det er utrolig hvor ting startet hen. Hvor inspirasjonen kommer fra, for å si det sånn. Nei, sant. Men når du sier du skriver det ned, har du en notatblokk som du på en måte, dette er noe jeg må huske til en annen gang, og så skriver du det ned sånn at du skal huske det? Jeg har faktisk, jeg har en notatblokk med titler. Av en eller annen grunn så liker jeg å komme på titlene ganske fort, og med en gang jeg har den, og jeg synes det klinger bra, så skal jeg fortsette innenfor det. Det er en sånn rar greie, men jeg synes bare veldig kort om hva jeg tenker det skal være om. Så jeg har en liste der jeg har sånn små innspill om andre historier. Så lurt. For jeg tror jo at mange sikkert kommer på ting, og så bare glemmer man det. Så det er greit å ha noe å sjekke. Det er så bra at vi har telefoner, liksom, for å bare ta opp notatet og skrive ned. Bare fort. Ja, sånn, veldig lurt. Ja. Er det noe du synes er spesielt gøy, og eller, du kan svare på begge, spesielt vanskelig å tegne? Jeg synes det er kjempegøy å tegne dyr. Dyr og monstre og fantasidyr er det beste jeg vet. Men når det kommer til vanskelige ting, så er det bygninger, naturligvis. Og sko av en eller annen grunn. Jeg tegner masse, men jeg tegner mye mer sko. Jeg prøver å unngå det. For det er som å tegne en liten bygning på en fot. Det er så vanskelig. Jeg vil ikke det vanskeligste. Ja, sko, det hadde jeg aldri tenkt at det var liksom noe vanskelig. Men jeg merker jo at du liker å tegne dyr da, for du er jo veldig god på det. Og så er kanskje fordelen med dyr at de veldig ofte ikke har sko da. Så. Det er helt sikkert derfor jeg tegner det. Og så når jeg ser at jeg tegner mennesker, så ser jeg hvor ofte jeg kutter ut beina eller føttene. Og nå skal jeg følge ekstra jeg skal lese den på nytt igjen. Ja. Er det noe som du, ja, nå har du sagt det spesielt gøy. Var det noe spesielt viktig når du satt og skrev Snøkattprinsen, som du syntes var sånn, åh, akkurat dette må jeg få, liksom, dette må jeg naile, dette må jeg virkelig få til? Farger. Ja. Jeg hadde en helt sånn greie at når vi gikk fra begynnelsen av boka, så var det veldig blått og grått. Og så inn i veldig, veldig knæsjt rødt, og så inn til grønt, og så litt tilbake til grått og lilla. Og så sakte meg sikkert tilbake til noe fantastisk rosa, og liksom litt sånn gyllen og regnbuaktig på slutten. Så det var noe det faktisk utrolig noe med det viktigste jeg ville ha for meg, fargene. Jeg tror jeg fokuserte meg på fargen, det jeg gjorde, perspektiv og optisk tegning i bakgrunnen, og mer sånn, hva fargene er, kjør på. Men betyr det at du også tenker at de fargene betyr noe for fortellingen? At de gjenspeiler for eksempel, og nå er det skummelt, eller nå skal syv ut i verden, da må vi få en annen? Ja, det støtter historien da. Ja. At i stedet for at du må lese gjennom rytmene, så når du ser på siden, så kan du sitte og gjette deg hvordan han føler seg etter dette, eller hva han opplever da. Ja. Nå har vi snakket om din tegneserie, men er det noen tegneserier som du har likt spesielt godt, og som har inspirert deg, som kanskje barna der ute kan lese nå på sommerles? Veldig mange av mine venner som er på sikkert samme alder, som har lest tegneserier. I Norge så har vi veldig mange våre alder vokst opp med tegneserier som vi finner på butikken. Og en av de tegneseriene er Witch. Den husker jeg også. Ja,
Den elsker jeg. Den har satt så mye preg i meg og min tegning at det er helt utrolig. Den vil jeg alltid anbefale, så dessverre så kan du bare finne den på engelsk nå, men du kan finne den på Outland, tror jeg. Eller jeg vet om dere har det på biblioteket også. Vi har faktisk Witch på biblioteket, men som du sier, bare på engelsk dessverre. Yeah. Ja, så du må være litt god i engelsk for å lese den, men det er ikke yeah. veldig tung engelsk da. Så... Det er ganske lett lest, så jeg tror de fleste vil forstå mest. Men utenom det så er det alle Egmont-bøkene og alle andre tegnene. Jeg har også fått meg mye med Nora og Dåsnes bok også. Vi kjenner hverandre fra videregående, så selvfølgelig måtte jeg plukke dem opp. Nei, så morsomt, det visste ja. Det ikke. Nei, jeg må telle folk, jeg bare, vi var på samme klasse, i samme tegnskole liksom. Så den er nydelig også. Jeg tror alle de tegnsetbøkene som har kommet ut i Norge de siste to årene har vært helt utrolig. Og så selvfølgelig Nora som har vært lenger, men hun er helt sånn forløperen til alle, så jeg kan jo si det, tror jeg. Ja, jeg er 100% enig med sinnssykt heldige som har så mange flinke norske tegneserieskapere. Det er jo derfor vi har denne festivalen. Jeg vet. Det er helt utrolig å se hvor mange dere har intervjuet allerede. Det er så mange mer enn det jeg trodde er. Ja, plutselig. Så, vi ble litt stolte da når vi gikk gjennom lista. Vi bare, wow, Norge! Yay, yay, yay! Det er helt utrolig. Jeg synes det er så gøy. Ja, virkelig. Og så tenker jeg gode tegneserier skape flere gode tegneserier, for man blir jo inspirert. Kanskje det, jeg håper jo at det mange barn der ute som sitter og tenker, oi, kanskje jeg også kan få til å lage en tegneserie. Det hadde vært supert. Jeg tror det kommer en ny bølge nå. Fordi når jeg, som jeg sa, når jeg var yngre, når jeg plukket opp tegneserier i butikken, det var en bølge. Og alle vi som egentlig gir ut nå har hatt, var med i den bølgen når vi var barn. Ja. Og nå kanskje vi skaper en ny bølge. Ja, det håper jeg virkelig. Ja, vi trenger altså. Bølger. Ja, vi trenger de bølgene med tegneserier, så folk kommer seg litt av mobilen og litt mer inn i bøken igjen. Ja, helt enig. Det er nydelig. Har du lyst til å gi et lite tegnetips til alle de barna der ute som sitter med en tegneserie i magen? Ja, jeg tror kanskje mitt eneste tips som jeg pleier å gi de fleste er å ikke være redd. Ikke være redd for å gjøre feil. For du kan alltid fikse det feilet senere, eller du kan gjøre ferdig det tegneserie du ville gjøre, og så gjøre en ny igjen. Så du gjør mye mer å gjøre ferdig enn det du gjør å bare la det ligge. Så det blir mye bedre, mye bedre, sånn sett. Men også starte lite. Ikke start på 140 sider. Ikke anbefalt. Start på først 30, da får du ganske god historie. Men ja, alltid gjør ferdig. Selv om det kan være ja. Og så tenker jeg man lærer jo av feil også. Ja, og du har jo ikke du var jo ikke sånn at du våkna en dag og så tegnte denne du var ikke sånn at du våkna en dag og tegnte Nei. Denne du har øvd masse ja. Tegnet mye og det var jo ikke det første prosjektet jeg ville aldri startet på det prosjektet første gang min første prosjekt var som jeg tyttet selv var illustrasjoner og dikt. Og det var bare det. Det var ett bilde per side og dikt på siden. Og så en barnebok, så det 32 sider med tegninger, og det ikke en tegneserie heller, så det veldig en illustrasjon eller illustrasjon. Og så kunne jeg tørre å gjøre tegneserie. Det er veldig bra. Bra for oss. Nå vet jo jeg allerede, eller hvis du har lest boka, så vet du at dette her er jo ikke en serie. Den er helt avsluttende, og det synes jeg er litt fint da, for det er veldig mange serier hvor alle sitter og venter. Men den er ferdig, anbefaler alle å lese den, men så kunne jeg si at denne her er veldig bra, og ungene har lest den, så er de sånn, åh, nå kommer neste bok fra den forfatteren, så når kommer neste? Utrolig nok så kommer jeg ut med en bok igjen til våren. Wow. Jeg sitter og jobber og jobber hardt. Men det er en helt ny tegneseriebok, og det er faktisk en serie. Jeg ble så inspirert av mine venner som har gitt ut så mange serier, at jeg også vil være med på det. Så jeg jobber på en cirka 5-bok-serie da. Ja. Så det bygger på samme univers, men litt mer moderne. Okay. Tenk litt mer witch. Ja, åh, veldig bra. Du, dette her gleder jeg meg i hvert fall veldig til, og jeg vet at det er veldig mange barn som har elsket Snøkattprinsen som kommer til å glede seg til neste serie. Og det er ikke så lenge til våren da, hallo? Det er ikke det, det skremmer meg, men det er ikke så lenge. Det blir bra. Jeg gleder å grue meg. Det går.
Det skjønner jeg. Og det er veldig mange der ute som heier på deg. Så det blir veldig bra. Mm. Jeg gleder meg. Bare for alle som heier på meg, skal jeg gjøre det. Skal jeg gjøre alt ferdig. Da vil jeg si tusen takk for at du ville være med på Digital Tegneseriefestival. Og jeg må virkelig si, dette er en bra bok. Jeg håper veldig mange sommerlesbarn der ute plukker den med seg og leser den, for den er vel verdt å lese. Den har folie, det er alt jeg trenger å si. Tusen takk, Dina. Det var superhyggelig å snakke med deg. Tusen takk til deg også, det var kjempehyggelig.